Det, nå blir innkanget, det er ikke verst. Ja, god morgen, da skal vi ta innledningsoppgave nummer to. Det er altså eksamen fra i sommer, sist sommer. Og det er da de to første spørsmålene i oppgave to der. Mens de to neste spørsmålene, det blir oppgave tre, innledningsoppgave nummer tre. Det skal jeg forrette, det ligger feil i frontet per datum, men det skal forrette. Så oppgave, innledningsoppgave nummer tre, det er bokstav C og D av samme oppgave. Som går på bygg og avskrivning og sånne ting. Eller avskrivning da. Ok, her har vi et foretak. Det er et lite foretak som heter. Altså, som har lov å bruke unntaksreglene. Og ønsker å benytte forenklingsreglene for små foretak i alle tilfeller hvor det er mulig. Følgende informasjon foreligger. Så står det da, for råvarer, så har vi da kurantevarer, sånn og sånn, så mange. Ukurante varer, 100 stykk, og så er det en skrapverdi på de ukurante varene oppgitt. Det ligger noen løsninger her foran. Hvis du... Og så står det pris på strategisk innkjøp. Hvorfor trenger vi det? Ja, det er utberegnet FIFO. Det er faktisk utrolig mange akkurat som da når de skal... Det er jo 2300 varer her, og som spis da av... dem først, altså som snur på hauet her. Men dette er siste innkjøp, så da må vi forutsette at de 2300 som er på lager, så er de kjøpt i det 1000 kjøpt siste innkjøpet, de neste 1000 av det neste siste innkjøpet, og så er det 300 av det tredje siste innkjøpet. Noen av dere som snur rekkefølgen der, men jeg har ikke så mye å si da. Og så står det altså gjennomskaffelseskost per stykk. Så står det gjennomskaffelse per stykk. Skal vi ta dem der først? Ja, og da... ok, vi har lavestverksprisprinsipp. Sant, vi har lavestverksprinsipp. Og mellom anskaffelseskost og virkelig verdi. Og da heter det seg, her er egentlig en ganske god oppgave, for den får fram egentlig litt av hovedpoenget med dette med lagervurdering. For da, du kan si at her har vi jo egentlig oppgitt en virkelig verdi, for det står da i både, altså vi har ikke gått gjennom NRS8 enda. NRS8, den gjelder for små foretak. Men stort sett så er den, står det der, samme reglene som gjelder for store foretak. Og for store foretak, eller for alle, så gjelder NRS nummer 2, 1 mener jeg, varelager. NRS 1 varelager. Men det står samme bestemmelsene, det står nesten samme ordlyd da, så står bestemmelsene i NRS 1, og så har du tilsvarende bestemmelser for små foretak i NRS 8, presisert for små foretak. Men det er stort sett det samme som står i begge to. Og i løsningsforslaget som dere har foran dere, så har de referert fra begge to. Men i og med at vi ikke har gått gjennom NRS 8 enda, så forventer ikke annet enn at dere refererer til NRS 1, altså varelager. Og hva står der? Jo, der står det at når det gjelder råvarer, så er gjennomskaffelseskost en praktisk tilnærming til virkelig verdi. Hvis dere ser på løsningsforslaget, så har jeg sitert det her. Altså både NRS 8 og, okay, også, jeg har tatt den første i og med at det er oppgave å spørre etter, men også NRS 1, eller NRS 2, nei, 1 skal stå der. Det begynner å bli gammel nå. NRS 1 er varelager. NRS 1 skal stå der. Der står det, en praktisk tilnærmingsmetode for det, der det foreligger slik usikkerhet, er å vurdere råvarer til gjennomskaffelseskost på balansedagen. Det vil si at virkelig verdi er lik gjennomskaffelse er lik 4, var det 1600? Ja, 2300 ganger 2000 per stykk, var det ikke? Er lik 4600000. Og der stopper sensorveiledningen, egentlig. Og så plussen på, det var nok også noe ukurante råvarer her. På 20.000, 150 stykk, men til en verdi på 20.000, og så må du plusse på dem også, og der stopper sensorveiledningen egentlig.
4-6 pluss 20, og så henviser den bare til punkt 4411 i den lille standarden. Men du har også en tilsvarende bestemmelse i NRS 1 varelager, som vi har redegjort for under. Men så er dette, ok, så dette er løsningen. Men så var det nok så diskutert her av dere, du blant annet, sant? Det at det står en bestemmelse, og det var nok også en del studenter som var inne på det i fjor, og det burde kanskje også sensforledningen ha tatt opp i seg. For øvrig, når de skriver LF i mine notater, rettinger, så står det for løsningsforslag, bare så er det sagt. Gikk det bjelle? Løsningsforslag, sant? Når det står LF. Ok. Men det står også, men i avsnittet foran, og samme også i den NRS 1, så står det at råvarer ikke kan nedskrives anskaffelseskost dersom ferdigvaren forventes å bli solgt til en pris som tilsvarer eller overstiger anskaffelseskost. Ser du det? Altså, råvarer, de skal jo gå videre inn i prosessen. Sant? Ergo, så er de kanskje, har ikke noe å si om innkjøst, altså om de blir mer ukurante. Hvis de fortsatt, vi kan bruke dem og tjene på dem, så vil vi jo tjene inn det vi har kjøpt betalt for dem, og i tillegg litt ekstra. Og i og med et oppgave her faktisk sier det at varene, ferdigvarene, de er ikke noe problem her. For det står at alle ferdigvarer er kurante, og virkelig verdi er beregnet til å ligge. Ja, det sier jo kanskje litt om ferdigvarene da. Men skulle du også da tro at du har litt informasjon her om, at råvarene kommer til å bli brukt i lønnsom produksjon. Så dermed så kan det diskuteres. Altså, det er ikke noe sånn, du kan si at sensforeningen går rett på gjennomskaffelse, men det kan jo diskuteres her om man da egentlig likevel ikke trenger å nedskrive, fordi at de er tenkt brukt i produksjon. Ofte sånn er det, sånn diskusjon er det. Her nå, altså, du kan si at en som har besvart i forhold til sensforeninger, hadde jo kanskje fått full score da, hvis det er 5 poeng på oppgave her, eller halvparten av, det er jo en fjerdedel av en time, ja. Så det blir jo bare en 5 poeng eller noe sånt. Men det som har skjedd, den som da også har diskutert det jeg nettopp sa, at det er ikke sikkert at det er nedskrivningsplikt her, vil du da kanskje få et ekstra poeng på en oppgave. Fordi at man har på en måte belyst det også. Skjønner dere måten jeg tenker på? Så du kan si at hvis man har svart streit rett frem her, så hadde man kunnet fått full score, og så får man litt ekstra hvis man også har diskutert den nyansen med at det ikke sikkert er nedskrivningsplikt. Og den som kunne gått på den, dette med nedskrivningsplikt, og kommentert at gjennomskaffelse, ok, det står at det kan brukes som praktisk tilnærming, men her, på grunn av forholdene, velger man ikke å nedskrive, så vil man få mer enn full poeng for det også. Så var det de 20.000 da. Da kan man tenke seg også, de ukurante råvarene, ja, men kanskje vi bruker dem i produksjonen også? Sant? Kunne på en måte anvende manglende nedskriving også for dem, skjønner dere? Men jeg svarer bare til kort der, det er litt vanskelig da, men her virker det kanskje som de råvarene definert på på en måte er så ukurant at du egentlig vurderer å skrape dem, altså på en måte at det ikke er noe alternativ bruker i produksjonen, men du får solgt, altså tenk til en eller annen fabrikant da, som sier at ok, vi fikk et dårlig parti her, så går den til en annen leverandør av samme varen, og så sier den, vil du, kanskje den har interesse for det, for du har ikke samme kvalitetskrav til den råvaren som det vi har, og så får du selge dem til han som har skapt verdi. Og så jorda skal produsere tannbørste, sant? Og så får de noen sånne plastpulver, plastkuler, og så sier de her har blitt blaut. Men nå vet jeg at han som driver å produsere sånne billige produkter eller noe sånt, bruker plast, han får vi solgt disse råvarene til. Så derfor sier jeg at basert på nedskrivningsdiskusjonen overfor, kan det også diskuteres om de ukurante varene med skrapverdi på 20.000 bør nedskrives. Dersom de skal skrapes, og ikke minst, og ikke vil inngå i produksjonen, bør det verdsettes i 20.000, og vi kjenner heller ikke deres anskaffelseskost. Er du ikke med på den? Altså, da er på en måte, de er ikke aktuelle å bruke i produksjonen. Da er det aktuelt å på en måte bruke og verdsette dem til den salgsverdien vi får. Vanskelig? Ja, men egentlig oppgaven, dere ser jo det at det er mye gjenganger til eksamen her, og dere ser jo at denne oppgaven her også berører dette med råvarer, at
at du har egentlig betinget nedskrivningsplikt, at det ikke sikkert at du må nedskrive likevel, fordi at du fortsatt bør bruke dem råvarene, og tjene på råvarene. Altså, kan du si, hvis jeg kjøpte en råvare til 100, og så har jeg brukt den i produksjonen, og så har jeg en fortjeneste på den i det ferdige produktet på 120, og så går plutselig råvaren ned til 80, sant? Kjøpsprisen til 80, så kan du si at ja, men, jeg trenger ikke skrive dem, de jeg allerede har kjøpt til 100, for jeg vil fortsatt tjene på dem. Men nå tjener jeg bare 80, jeg kunne, nei, 20, jeg kunne egentlig ha tjent 40 hvis jeg kjøpte inn den billigste råvaren. Men det endrer jo ikke det, at det fortsatt er jo da de råvarene du har kjøpt inn til 100, kurante. For du får brukt dem, og brukt dem i produksjon og med fortjeneste. Ferdigvarer. Det er en del av dere som tenker sikkert, uff, kjære med, altså, ja, det er tilbake til driftsselskap, sant? Ser dere det? At det her er jo driftsselskap. Det som er litt vanskelig også her, det er på en måte at ferdigvarer er vurdert slik, og her er alle tall i 1000 kroner, slik at her er det snakk om millioner, slik at her er det snakk om verdien på hele varegruppa. Det var mange som gjorde feil der da. Og så begynte å gange også de her med et eller annet tusen eller et eller annet. Ja, det blir jo rett da, for det er jo i 1000 kroner. Men bare så her står det, der oppe så sto det jo alle tall i kroner, eller beløpstall, eller sånn. I hele kroner. Skal vi se. I alle tall i hele kroner, unntatt der det står stykk da, og så ellers så står det her alle tall i hele 1000 kroner. Så dette er på hele varepartiet. Og så står det, ok, vi oppgitt da verdien, direkte material. Her må man kunne finans, i hvert fall enkel driftsregnskapskalkyle, hvordan man kalkulerer kostnader. Direkte material, direkte lønn, og så står det også direkte underentreprenørkostnader. Og da er altså dette en direkte kostnad. Vanligvis i alle sånne kalkyler, så forutsetter man at alle direkte kostnader er variable. Alle direkte kostnader er variable. Her står det direkte, og en del av dere hadde ikke tatt med en andre når dere kan gjøre følgende. Indirekte variable timekostnader beregnes på 15% påslag på direkte kostnader begge år. Og da må du ta med alle tre. Men, ja, for jeg forstod ikke hva det er direkte under en underentreprenør kostnader. Nei, det er det at... Og det er forklart hva teksten på for jeg har regnet ut sånn som jeg har gjort. Ja, ja, altså jeg sa jo også at du har gjort en feil her, men det er greit nok, eller noe sånn jeg skrev sikkert. Ja, ja, ja. Jeg tenker på at jeg tenker hvis man gjør det på eksamen, at man ikke skjønner forskaven er verden, er det sånn eller er det sånn? Ja, så, ja, da bør du bare skrive at du er sikker, for å si det sånn. Ja, for å si det høres rart ut at det skal være en variabel kostnad, en direkte underentreprenør. Ja, det er at du kjøper inn en tjeneste, altså, for å si det sånn at du... Altså, tenker at du inngår en avtale om produksjon av båter, da. 10 båter. Jeg tror det er noe fast. Nei, og så... Nei. Og så tenker jeg at, ok, vi, akkurat på det å montere motoren, motoren leveres fra en underentreprenør. Ja, ja. Sant? Og da, og han, montering og levering. Og da, ok, da bestiller ikke du at vi skal, du monterer alle båtene vi skal, alle motorene vi skal ha i neste måned. Nei, du monterer 10 stykk. Jeg skjønner. Og, det var det at jeg visste ikke hva det var for noe. Nei, jeg skjønner. Nei, nei, men det er ofte ganske vanlig det i mange produksjonsprodukter å leie inn en underentreprenør. På ting du ikke er spesialist på selv. Ja, og da er det en variabel. Ja, jeg skjønner. Ja, det er ikke bare, men det er ikke bare variabel, men det er også en direkte kostnad. Sånn, så hvis du linker her nå, så står det at det skal beregnes av direkte. Og i og med at det står direkte her også, så er det naturlig... Jo, det er bare en klær for å sette ikke ja. Kostkalkyler. Ja. Ja, for det var nemlig flere som har gjort som du. Ja. Ja. Ja, bare så det er sagt, så er det tydelig at... Og er det jo sånn at det er mange som har gjort en måte som ikke forventes av, av den oppgave vi gjør, da, så må man bare innse at oppgaven er uklar, for å si det sånn. Selv om den er klar, hvis den store mengden av studentene har misforstått, så må den på et eller annet måte være uklar. Ja. Ja. Men betyr det da at hvis det står direkte, så er det på en måte at der er det som variabler? Ja, altså her, ja, alle direkte kostnader er variabler, det kan du si. Men her er det egentlig ikke, her er det enda enklere, for her står det direkte tre plasser, og så står det også i beregningen indirekte, direkte. At du skal gjøre det av alle direkte kostnader. Av direkte kost. Så her med ordet direkte som på en måte bestemmer. Ok? Jeg trodde jeg hadde noe med reisepslåret.
Nei, du kan gjøre det litt komplisert, sånn. Du kan gjøre det litt komplisert. Dette nei, her, den regnskapsloven bruker ikke begrepet direkte. Den sier bare variable og faste kostnader. Ja. Sant? Det begrepet er mer. Dette her egentlig et driftsregnskapsbegrep. Som dere har lært bidragskalkyl og sånn. Ja. Sant? Og dette med direkte kostnader og indirekte kostnader er driftsregnskaps. Ja, det bare det at når vi hadde det her, så var veldig sånn, jeg husker ikke detaljene i det, men jeg husker at du var veldig sånn, ja, hva som skal inngå i variabler, og det ene hjelpestoff, hva det er. Ja, ja. Nei da, men du kan si at ja, det står direkte her, og det er direkte også med kalkulasjonsgrunnlaget. Ja. Mm. Ja. Ja, ja det. Ja, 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 men altså greit nok det, altså det er sånn det er, og det bare advarer, det kan også skje til eksamen. At man ikke, kanskje er like logisk alltid. Men er ikke det det viktigste er at man skriver hvordan man har tenkt? Jo. Ja, du kan si at ja, og derfor har jeg sagt at men det er greit nok, altså man konstaterer at det er gjort, altså det så problemet for sensor at han da må på en måte sensurere videre i forhold til ikke forventet tall som man tar og regner ut hvordan blir dette med hennes tall. Ja. Altså det er jo en feil, men du men ja, ja, men altså det har ikke noe å si, altså man har liksom metoden, ja. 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 Det, altså, for å si det sånn, i verste fall så får du kanskje 5 i stedet for 6 poeng. Ja. Godt mulig at du får 6 av 6 uansett. Ja. Så, men det jeg har gjort da, for å gjøre det her litt sånn, så står det her nå indirekte variable og indirekte faste kostnader. Og det jeg fant ut var lurt å gjøre da, bare for å få oversikten her, det er å lage en sånn kalkyle på det her. Direkte material, direkte lønn, direkte underentreprenører. Sum direkte kostnader, og så har du indirekte variable, som det 15%, det kunne jeg selvsagt ha satt i kalkylen min her da, det 15%, sant? Og da får vi variabel tilvinningskostnader, og så plusser på indirekte faste, som 25% av de indirekte. Og så får jeg full tilvinningskostnader. Og da ser vi her nå at de variable tilvinningskostnader, det er spurt her, hva skal verdsette seg til? Spørsmålet her var beregningsregnskapsmessig verdi av selskapets varelager. Ja, og da vil full verdi av det, av de ferdigvarene være $5,543. Altså kalkylen min her nede er jo i 100.000. Sånn, så da blir det $5,543. Det her er jo egentlig nesten differenskap da, bare at du, det er jo egentlig bare å kalkulere. Kalkulere varene. Med på det? Det eneste som bør presiseres da, at det her foreligger ikke nedskrivingsbehov. Fordi at virkelig verdi oppgjør til å være mye høyere. Ja, jeg står bare beregnet. Det er samme 55,43 som vi hadde der nede til variabel tilvinningskostnad. OK. Så kommer det, sant? Endring av regnskapsprinsipp. Det her skal jeg bare vise, altså. For så står det at selskapet ønsker å gå over fra variabel til full. Antar at selskapet ønsker over fra full til full, og har til noe brukt variabel. Hvordan vet vi at vi har en brukt variabel der oppe i A til nå? Jo, det står det at dette er et lite foretak som har benyttet de reglene som, særreglene som gjelder for små foretak. En av særreglene for små foretak er at de kan bruke kun variabel kostnad. Etter 5. Etter 5. Ja, der har du det. Det var etter 5.4, ja, tenker jeg. Skal vi se et øyeblikk. Årsregnskap, regnskapslova, 5.4, tenker jeg.
Små företag kan likväl undlåta att medta fasta tilläggskostnader vid beräkning av anskaffningskostnader. Ja, där står det. Det vill säga att de kan låta vara, men de kan också ta med fasta kostnader. Och det är det de önskar göra nu. Sant? Det vill säga att de har vurderat så var den här per utgående balans till 5543. Men de kan vurdera dem till 6748. Alltså 1205 högre. Och de önskar det. Är det lurt då? Ja, det kan du säga. Det är lurt. Det kan ju vara lurt för dem. Ska vi ta detta här på totalnivå först? Vi ser nog på balansen vår. Vad heter det här sällskapet igen? Ja, samma det. Det står där en plats. Tech var det. Tech, ja, sant. Hvis vi tänker oss nu hela balansnummer som de ska sända in till Brønnøysund. Så, nu skriver vi EPFV, egenproducerad färdigvara. Där står det alltså 45 43. Vi ska ta det här grundigt och sakte, för det här är viktigt. Här är utgångspunkten att de har brukt variabla kostnader. Det står och skinner balansen 55,43. Sällskapet är färdigfört. Nej, så önskar man benytta sig av möjligheten till att öka den här med plus 1205 till 6748. Är du inte enig då att sum eiendeler här, vad sker i balansen med sum eiendeler? Ska vi bara se nu balanseeffekten av det här. Balanseeffekten ska vi visa föringar som kommer dit efterpå. Som gör att vi kommer dit fram efterpå. Vad sker med sum eiendeler när vi ökar värdena av lagret vårt? De går också upp med plus 1205. Enig? Det säger sig själv. Ett enkelt element går upp. Så må jo også summen gå opp. Men så vet du for en ferdig balanse kan ikke den må balansere. Det gjør at også sum EK og gjeld går opp med 1205. Den må gå opp med 1205. Hvordan fordeler det så? Jo, det å verdsette varelagret høyere, det er en måte å forbedre egenkapitalen på. Altså, vi skal etterpå nå vise hvordan vi kommer dit, og det er innmari viktig. Det her er kluet med hele regnskapsavslutningen. Kluet, men nå prøver jeg først å vise effekten på balansen. Jo, det er for det første, altså, det er klart det må ha en positiv effekt på egenkapitalen når vi kan plutselig forhøye verdien med en egen del. Hvorfor er det at noen en daglig leder ønsker kanskje å verdsette sin eiendel av høyest mulig? Jo, for han vet at de har utslag på egenkapitalen. Så det her det gjør at annen EK øker ikke med, men så ligger det skatt på denne oppskrivningen her. Det ligger en skatt, fordi at den skatteverdien, hvis den merverdien kjente beskatning, så vil det jo utløte skattbeskatning. Og dette er en utsatt skatt, fordi at det her, den skattemessige verdien, det kjenner jo dere til fra skatteretten, den er uansett variable kostnader. Og når vi da skriver opp den regnskapsmessige verdien, så dannes en midlertidig positiv reserve, og det dannes en utsatt skatt. Så det som skjer her, det er at utsatt skatt, andelen kapital, øker med 72%. Det står på løsningsflagget dere, hvor mye det er. Ja, men jeg har det her, vet du. 867,6 blir det. Og annen egenkapital øker med 337,4.
der har vi jo egentlig svart på halve spørsmålet. Hva blir effekten på regnskapet? Hva blir effekten på regnskapet? Dersom vi går over fra variabel til fast. Og der har vi balanseeffekten, men vi har ikke vist resultateffekten. Den skal jeg vise nå. Nå skal jeg på en måte ta dette her på T-konto og vise at vi kommer fram til akkurat sammen. Vi kommer til den balansen der, men skal vise hvordan det gjøres. Hvordan vi kommer fram til det. Og da er det mye lett å forklare etterpå. Det første jeg liker oversikt over før jeg begynner med sånn, og som dere også, nå hadde dere litt annen måte å gjøre på, men det spiller ingen rolle. Men dere bør ha klart for dere følgende fire størrelser. Variabel, varelagret til variabelkost, IBUB. Varelagret til fast fullkost, IBUB. Sant? Den oversikten bør dere ha. Og det er mange av dere som satt opp det før dere begynte videre. Her har dere dem. Det er jo bare å putte ned tallene her, som utøver skrift, det er putte ned her, hit ned. Og dere må sette på en annen måte hvordan firkanten er, om det er dato bortover og nedover, opp og ned, sånn. Det har ingenting å si, men de fire tallene må dere ha. Og så regner dere ut alle differanser mellom de fire tallene. Ok. Det her står på T-kontoen deres nå, men dere ser jo T-konto-greia mi her nå, den ikke spesielt lang, ser dere det? Det ikke spesielt mange posteringer, men nå skal jeg ta dem rolig. Spilte fotball en gang, da var jeg hurtig på baller og samtidig rolig, vet ikke noe hva det er. Nå skal jeg prøve å være hurtig i tanken, men samtidig rolig på tavla. Vi setter resultatet og balanser på vanlig måte. Hva er poenget? Hva står fra før? Nå skal jeg bare notere det som står fra før med rødt her. Før vi går inn i våre korreksjoner, hva står fra før? Jo, de har EPFV, egenproduserte ferdigvarer. Der har de fra før. Hva står før vi kommer inn nå? I det forløpige regnskapet som de har i henhold til variable kostnader, hva står det under egen produsert ferdigvarer. Ja, 5543. 5543. Og det gjør at de da har ført en endring. Variabel, IB, UB, de har en økning på 368, ser dere det? Hvis, i og med at de nå har ført etter variabel, så har det på året økt fra 5175 til 5543 med 368. Det vil si at før vi kommer inn, så står det på kontoen endring, egenproduserte ferdigvarer, så står det, det beløpet der, 368. Sånn? Og regnskapet er ferdig. Altså, nå tar ikke med alt her, men dette er det som står fra før. Så kommer våre korreksjoner. Alt i nå fører med kvitt, det må i sum gå i null, både i resultatregnskap og balanse. Alt det i nå fører med kvitt, mine korreksjoner, må etter at vi er ferdige, så må sum resultat, korreksjoner i resultatregnskap være null, og sum korreksjoner i balanse være null. Ok. Hva gjør vi nå? Vi skal øke varelagerstørrelsen. Vi skal øke varelagerstørrelsen fra 5543 til 6748. Hvordan øker vi størrelsen på varelagret? Jo, vi skriver med 1205 her. Det er første posteringen. Sant? Det er jo nettopp det vi gjør her borte. 1205. Men vi kan ikke. Her skal vi føre, det står at det skal føres via resultatregnskapet. Bruk da ikke tid på å svare hvordan ville dette vist dersom man brukte hovedregelen om balanseføring. Altså direkte mot egenkapitalen.
ikke svar på mer enn det det spurte etter oppgaven, for dere trenger minutter på hele settet. Da går det vekk mye tid, og dere får ikke noe særlig, i hvert fall, tilleggs for å svare på noe dere ikke spurte om. Selv om dere gjerne vil vise at dere kan det. Vi skal nå resultatføre det her. Det vil si at vi kan ikke bare kjøre rett inn i balansen her, vi må gjøre det via resultatregnskapet. Mitt spørsmål er da, nå når vi har gått over til fullført kontrakt, nei, til full tilleggskostnad, hva skal da i henhold til skjemaet nede stå under endring egenproduserte ferdigvarer? Hva skal stå som endring egenproduserte ferdigvarer dersom vi hadde ført hele regnskapet for i år etter full tilleggskostnad? Da skulle, ja. Ja, det må øke måltid. Det skal stå, det står 3-6-8. Det skulle ha stått 4-4-8. Og måten vi får inn det på er 80. Altså vi posterer med 80. Så det vi gjør, det vi egentlig gjør, det er at vi sier at i første vekten, den kjører vi som en ekstraordinær inntekt. Og det lik første i første effekten. Altså, når vi skal fordele de her, 1205, så skal vi fordele ved å kjøre første i første effekten på 1125, første i første effekten, da går vi fra variabel til full, som en ekstraordinær inntekt, og resten skal gå mot endring egenproduserte ferdigvarer. Og da ser dere at dette her er posteringa. De tre der er posteringa. Og da ser dere, når vi har gjort det på den måten, så får vi en endring i ferdigvara som lik den endringa som egentlig skulle ha vært dersom vi hadde brukt full IBUB, nemlig 448. Dette er kluet. Dette er hele poenget. Dette er den forløsende posteringen. Du kunne selvsagt også kjørt først 1205 hit, og så putta reklassifisert 1125 ned hit. Det blir det samme. Altså kjøre 1205 der, og så ta en debet 1125, kredit 1125 for å reklassifisere ned hit. Men du kan også føre direkte som gjort her. Altså, den oppskrivningen fordeles hit bort, den der, fordeles på to poster. Det ene er første effekten som er ekstraordinær, det andre er effekten på årets resultat, som er lest av her på 80, og når vi har gjort det, så ser vi at vi får en endring på en konto. Beløpet blir det som vi hadde fått dersom vi hadde fått faste kostnader. Og full tingskontrakt, både gjennom hele året. For vi skiller ut IV-effekten som en ekstraordinær post. Er vi ferdige? Nei, for det går ikke i null, sant? Her har vi jo kreditert. Vi må tømme krediten her, som vi har gjort, mot balansen. Og her nå ser vi at vi har gjort en ubalanse der også. Hvordan gjør vi det? Og det er beregnet skatt, og resten tar med en kapital. Men da må vi lage to skatter her. Ordinær skatt. Ordinær. Utsatt skatt. Endring utsatt skatt. Eller utsatt skatt på ekstraordinær. Begge de to har sin motpost her i utsatt skatt. Og resten går til land med en kapital. Jeg vil bruke litt av neste time også bare på å fullføre dem her, og så skal jeg også ta og oppsummere litt verbalt da, men jeg tenkte vi skulle rekke denne timen, men jeg tror vi da går litt over tida, så det passer bra med pause der. Men det jeg starter med neste time, det er bare å ta dem på stillingen der. Dere har dem jo allerede i løsningsforlaget, men vi starter med dem der.